I could never have a money wife. She had no time to kiss me. I do what I love or die. I should think the same when I be. Never live a boring life. Hashtag that in the tweet. Can I let a life of fire? Get a bed tiger, see where life leads. Elevation's what I deal with. Top floor so my soul can breathe. When I wake up, I'm dreaming. Play time, back in Friday. Skjønner du? Det er treik, bro. Hei, velkommen til ny match på kanalen. I dag spiller vi spiller Holsmark. Som det var her NM ble spilt, yep. NM for herrer. Yep. NM for herrer og damer. Ja. Yep. Så ja, dette ja, litt mer avansert på en Haga, vil jeg si. Prøver å få noen fine slag. Jeg 4-2 i matcher. Prøver å øke ledelsen da mer. Vi starter på hull 2, som par 4, det 357 meter. Jeg kan ikke si så veldig mye om hvor man legger seg og sånt, for jeg har ikke spilt banen før. Men midt I fairway, det aldri dumt. This one is gone clear fam. Heard couple little man say they don't like me. Does it look like I care fam? I told these from back in 03. Don't know me, but your girl knows me. This man I get wrapped like a lamb roti. Free said about this oh please. I'm one of the realest out here. I'm from a place that hate the police. Da vi I gang. Tror du? Hæ? Jeg synes det en gang. For det 79. Det var pure conditions da. Det var uka etter NM. Ja. Lykke til, Lagan. Lykke til. La den beste vinne I dag. Ja. Prøv å få til god... Ja, prøv å få til... Ja, det du. Men prøv å få til god golf. Og hvis ikke har gjort det, hvis dere liker de videoene her, de matchene, like og subscribe. Følg oss på sosiale medier. Linken I description. Heftig. Arve har 170? 165 til pinnen. Det 128 meter for Aron. En rolig pitch herfra. Men som vi hører så det ganske vått. Så det blir om å gjøre og hitte pure shots egentlig. Aron, kort og grin. Spiller en liten bumper den her. Den veldig bra. Fy f***. Det der hemme gjesterspiller. Så da det bare for meg å egentlig følge opp. Bra chip, Aron. Bra chip. Du får den. Når de nærme nok til at vi bare setter den uansett, så sier vi hverandre at vi får den for å spare tid. Når vi må opp og ned nå. Det här blir vanskelig, men igjen, Arve god på nærspillet sitt, selv puttene. Det gjorde han. Bra putt. Kul partyhull over en ditch på 149. 159. Ok, jeg hadde et dårlig, men ikke ut av spill. Dårlig slag. Jeg ikke på green. Det åpning og mulighet for Arve. Gikk litt langt. Får det ganske vanskelig å putte tilbake. Arve, for birdie. Ja, det en bra putt, og mest sannsynlig sitter den på par, så jeg må sette den her.
tryna get iffy on my line. Now she's tryna get with me. No time because I'm tryna make a milli. But today, for the talk, when it's gonna be in the other man is. I know she know me, but she asking for my name. Bring my ooze out, I'm gonna tryna celebrate. My boy, who are any end of it? Du må sette den for at det skal bli likt. Det er bra. Bra. Her er hullet. Det er egentlig ganske kort par firehjul. Det handler om å legge seg i fairway på venstre siden av bunkerne. Hvis ikke den for lang. Det var en veldig bra drive, men jeg får egentlig fade til vanlig, og det gjør jeg ikke nå. Så, ja. Vi fant Aron sin ball her, midt mellom to trær, så et vanskelig sted å være egentlig. Man må egentlig bare punche seg ut i fairway, uten å knekke kølla. Det er bra gjort. Bak stammen der. Ligger i fairway. En døff ut til høyre. Et dårlig slag fra meg. Åpnet døren nå, jeg så mitt fjerde. Det er beskjedens andre herfra. Det er et vanskelig bunkerslag. Ja. Aron her. Mot Hammy. Off. Det stoppet opp i. Vi har fortsatt likt. Dette er ikke, ja, ikke bra golf, men det er bra at begge spiller dårlig golf, da. 127 meter med medvind. Ja, midt på grunn. Her, jeg vil si at det er et smart spilt hull av Bigos, egentlig. Arve for birdie. Den trillen spant av grin. Å, det var svagt. Her, Arve. Litt samme som meg, høyre flagget. Absolutt, mye bedre putt enn meg. Bra spilt, men det leste jeg helt feil. Ja. Arve, med litt langt putt. Men det var samme distans som han satt i sted, og kan sette press på meg. Vær så god. To dårlige putter av meg, resulterer i nok en bogey. Ja, ja. Oh my days. Vi deler hullet på bogey igjen. Det er dårlig putting. Ja. Ja, ja. Den bare falt ut på siden. Ja, jeg slo den ikke. Jeg trodde det var helt perfekt, det. Ja, del på bogey. Siste hull, eller ja, jeg tror det. Det er par 5. Det er ikke så alt for langt, så det er mulig å komme seg på to her. Igjen, jeg trodde det ikke så bare er å legge seg i fairway. Vi har delt hvert eneste hull nå. Så nå må vi konse for å... ...for at jeg skal trekke til lengst fra. Jeg tenker at han har delt på par. Delt på dobbelt. Del på bogey. Del på bogey. Skal ikke bare dele på birdie. Eller eagle. Det er kort, bare 5 hull. Ok, skal du dele på eagle? Ja, greit. Nice. Bra drive, Aron. Perfekt den, altså.
Ok, Arve har 181 til pinnen. Å, det er et godt golfslag, ass, men den er nok bunkeren. Lang. Nei, bunkeren. Jeg er faktisk på green, lang eagleputt har jeg da, men eagleputt er eagleputt. Aron i bunker her, prøver på en up and down for birdie. Han ble bunkeren. Yes. Spin. Ja, den satt hvertfall. Siste her, godt golfslag. Arve har nå to putter på å ta meg, og tre for å dele, og da må jeg sette den, så potensielt fire putter hvis jeg bommer. Å, det er en veldig god putt. Å, der har han nesten tatt hullet, men det er greit. Ja. Aron får par. Å, fy faen. Fuck! Kan nesten gi han hullet nå, men han vil jo ha bra score, og dette er for birdie. Åh, han med. Det er jo bra les, bra putt, bare ikke, jeg er bare feig. Bra par. Bra putt, bare birdie med det. Deilig. Arve en opp. Arve med honnør før siste hull. Rett fram par 5 hull, hvor det er, ja, det er ikke som forrige hull, hvor det er snakk om å slå inn egentlig etter andre. Det er egentlig snakk om å ha et best andre slag, sånn at man kan slå inn bra på tredje slag. Det er en hull som går ned der. Det er jævlig stor forskjell på... Ja, om jeg må spille på den andre, så er hullet ferdig, men jeg må prøve å finne første, så må jeg slå et bra slag. Så, så vi fant ballen til Aron i skråningen her, på motsatt hull. Så det Aron må gjøre egentlig er å slå i den åpningen dere ser her. Egentlig så close mot den masta der som mulig. Ja, det er fantastisk, Aron. Nydelig. Rett der jeg sa. Litt dårlig tid nå. Eller ikke dårlig tid, men ja. Så vi har ikke shot rate på det slaget her. God gammeldags filming nå. Smoked. Ja, sånn lander. Det er et nydelig slag. Bra. Litt synd nå er at vi to har spilt dårlig frem til forrige hull, og så har Arve bestemt seg for å bare steppe opp, og jeg henger fortsatt litt igjen i en dårlig trend. Men ja, vi begge ligger jo cirka likt. Arve ligger litt lenger frem, og enda et innspill da, må nå til green. 166 meter for Aron. Du kan plassere deg vått, Aron. Husk det. Det er bra. Litt rett frem. Venstre for flagget i hvert fall, så kan det hende han er på green, for den er avlang. Begge slår fjerde slag nå. Arve ligger her. Jeg ligger der. Ah,
kan vi ta den breaken du viste meg, som ja. Var der, men som ikke var der. Jeg er bare greener, skjønner du. Kunne jeg sendt det direkte i playoffer, i stedet for så bommer jeg en viktig putt igjen, og Arve har en ganske rett, og ja, den skal sitte. Det gjør den. Da vant han. Det, ja, vinner på Båge der, eller vant ikke på Båge, men ja. Det hele siste, og Arve vant. Det er en opp. Grattis! Ok, da var match nummer 7. Gjennomført, ikke sant? Nummer 7. I dag ble det seier på Moa. Aron er kanskje skuffet med det. Aron sa til meg at han følte at han hadde overtak i dag. Men at jeg liksom... At jeg satt puttene, fikk resultater da. Og det er jeg jo forstått enig i. Den første putten egentlig på hull 1 er viktig. Fin birdie på hull 5, riktig. Ja, egentlig det som var det viktigste, og på siste så satt jeg også en 2 meter. Husk å like, subscribe. Trykk på den bjella. Bjella. Gi Aron en trøstende comment. Og gjerne tune inn til neste gang. Snakkes. Ha det. Produced it.